Hallo folkens, og velkommen tilbake til julekalenderen. Nå er det... Hva er det nå? Selvfølgelig, det er 9. desember. Jeg har aldri å glemme dagen i advent. Nå måtte jeg rett og slett bare tenke litt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... Ja, 9. Dette er 9. kisten. Den skal vi åpne i dag. Anjanka er faktisk her inne. Anjanka, gå og legg seg. Gå og legg seg! Wow. Så la oss... Gå og legg seg, Anjanka! Så la oss åpne denne kisten her. Oi! Wow! Vi fikk en diamant. Vi fikk en diamant i kisten. Vi fikk faktisk noe kult nå. Så det. Ja. Så jeg tror vi bare fortsetter på taket i dag, jeg. Det går jo ganske fint med det. Men vi må finne ut hva vi skal gjøre her. Jeg lurer på om vi bare skal bygge tak over der, eller om det kan bli et problem. Vi finner ut av det. Vi finner nok sikkert ut av det. Eller... Vent litt. Er dette her riktig? Jeg lurer faktisk på om vi har bommet veldig. Fordi skal han gå opp? Altså. Jeg tror det går greit. Vi finner sikkert en løsning på det. Jeg tror det går bra. Jeg tror ikke vi trenger å endre på noe. Jeg tror ikke vi har bommet. Jeg tror ikke det er så farlig. Så la oss egentlig bare gjøre dette, egentlig. Så lurer jeg på. Jeg lurer rett og slett på om jeg bare skal ta, altså... fjerne akkurat det her. Faktisk. Og så får han til å gå innover sånn i stedet. Ja da, vi har funnet en løsning vi, tror jeg. Ja. Så, men, vi må ta oss så, jeg tror jeg skal begynne å gjøre litt off-cam. For jeg merker det selv at, merker faktisk det, jeg tenker litt på det at, blir litt kjedelig å bare bygge på dette hele tiden. Og jeg ser at vi må gjøre noe, jeg ser at vi må fylle igjen sånn her. Sånn. Dette blir finere. Nå blir det bedre. Fordi, ja, nå holder vi egentlig bare på å bygge den her. Jeg tror faktisk at vi er jo egentlig snart ferdige med det, så det er ikke noe vits i egentlig å gjøre det, å bare gi opp og gjøre det til off-cam. Men, så, ok. Sånn. Åja, der skjedde det samme, ja. Ok. Så la oss egentlig bare fortsette med taket. Eller, når jeg er ferdig med taket, jeg klipper til jeg er ferdig med taket. Ja. Ok, så her er det ferdige resultatet av av mansionen. Ut forbi i alle fall. Og det er
Det ser ganske bra ut, synes jeg. Så det. Men vi er absolutt ikke ferdig i det hele tatt, selv om vi må innrede. Og vi skal ha en kjeller. Så det er greien. Ja, Sebbe har jo faktisk gjort litt for oss. Dette her kan vi gjøre nede i fabrikken, og dette her kan være oppe i andre etasje. Jeg kunne trengt til litt noe crafting table, fordi jeg må lage noen trapper, fordi dere ser, jeg lagde et hull her oppe. Ja, og grunnen til at tingene mine er helt fiksa nå og sånt, det er at jeg var i kreativ bare for å hente en liten fakkel. Bare for å få lys, bare for å sette et lite lys der oppe, så jeg skulle fjerne, fordi jeg skulle fjerne en jordblokk, og så skulle jeg fjerne den fakkelen igjen. Og så når jeg tok en fakkel, så viste det seg at jeg hadde fakler fra før av, tror jeg. Det så i alle fall sånn ut, og så jeg prøvde å så trykket jeg på firkant og sånt, for å prøve å få en fakkel vekk derfra. Men så er det sånn at når jeg trykker på firkant, så går absolutt alt vekk, så da klarte jeg å ta vekk alle tingene mine. Så jeg prøvde å finne de fram igjen, det jeg husket at jeg hadde. Så ja. Det er egentlig det. Så jeg må, skal se. Jeg må faktisk gjøre, så der går den øverste trappen. Under der går den trappen, og så blir det sånn. Og så blir det sånn. Jeg hogger et tre, så jeg får litt grann tre, så det blir litt enklere å bygge trappen. Her borte er noen trær. Det er mørkt og skummelt ute. Det er heldigvis ingen monstre enda. Skal vi se. Sånn. Og så gjør vi sånn. Og så tar vi det her med oss. Sånn. Og så bare vent. Ja. Så da bare gjør jeg egentlig enkelt og greit sånn her. Deg. Sånn, og så bare gjør jeg sånn her. Sånn her. Oi, nei, det skulle jeg ikke gjøre. Og så gjør jeg sånn her, og så gjør jeg sånn her, og så sånn. Ja, dette her går. Sånn, perfekt! Da kan jeg gå opp her, og så jeg må fjerne denne blokken der. Og da, jeg kan bare plassere litt fakler. Det ser egentlig ganske bra ut da. Ja, jeg bare setter på alle stolpene. Sånn. Det ser bra ut så langt.
Nå var det veldig mye rødder her, så ja, jeg beklager det. Så jeg lurer på om det blir fint. Jeg lurer på om vi skal ha et vindu der i fremtiden. Så jeg tror det blir bra det her, jeg. Ja. Så vi kan sette sengen der. Så kan jeg få ha et lite arbeidsbord der, så da kan være det da. Man kan ha et lite arbeidsbord. Og da, jeg tror vi fjerner den fakkelen der og bytter det ut med et vindu. Ja. Så la oss, vi skal sikkert få innrede litt mer her. Jeg tror egentlig bare vi skal bruke en del resten av tiden nå til bare å få tak i ting til å lage det her. For eksempel, julenissen kan ha sånn en bokhylle her, kanskje, for eksempel. Og så ser jeg at vi må fikse litt her, fordi jeg tror ikke taket, vi skal ha taket sånn. Det kan hende at jeg tar og sperrer av med tre sånn. Skriv gjerne i kommentarfeltet, kanskje, hvis dere, hva dere syns, om vi skal sperre av sånn, eller om vi skal ha det sånn her. Skriv gjerne i kommentarfeltet hva dere mener. Det vi gjør er at vi går egentlig bare og skaffer litt ting til tingene vi skal til det vi skal gjøre inni der. Vi skal gjøre masse saker inni der. Vi skal innrede masse, og da må vi ha det vi trenger. Så la oss gå ned til sjøen og se om det er sugar canes der. Fordi jeg tenkte litt på det med bøker, at vi må nesten ha en bokhylle. Så vi tar rett og slett og gjør det. Så her er det masse fisk og greier. Jeg lurer på om jeg skal ta og skjøyte litt på isen først. Jeg har ikke skjøytet. Noen. Så skal vi se her. Oi, det er et skipsvrak vi ser nede der. Kanskje det er noe vi trenger i det skipsvraket. Vi går ned og så sjekker vi. Skal vi se. Vi må ned i her. Der var den siste. Rekker vi å ta det? Oi. Jeg vil ha alt. Oi, vi må opp. Jeg kommer ikke opp. Hjelp! Ja, vi kom oss opp. Det var bra. Det var bra, det. At vi kom oss opp. Før vi druknet. Vi kan ikke drukne når det er jul, vet du. Oi! Ok, så... ja... ja, vi har... det er et lite problem med isen. Fiskene kan faktisk dø av isen. Det er litt trist. Det er litt trist hvis fiskene dør. Det vil vi jo ikke. Vi vil jo stoppe skøyta, men... fiskene går jo... det går jo litt på fiskene også, da. Jeg lurer på om hvis jeg bare gjør sånn. Så hvordan i huleste får vi jernbarre? Det må vi sjekke ut. Hvis jeg bare gjør sånn da.
Nei, ok. Så la oss gå opp hit, og så ser vi om vi kan få en gjerne bare. Ja da! Ok, så vi klarer ikke mer, rett og slett. Så la oss bare putte resten av jernklumpene inn hit. Og hva skal vi gjøre med dette jernet? Jo, vi kan spare det, også hvis vi kommer på noe. Så kan vi, ja, jeg har allerede kommet på noe. Vi kan bruke det til, vi må nok ha en episode der vi går ned i gruvene og hogger. Det kan vi sikkert gjøre i morgen. Men fordi vi må jernblokke her, fordi at vi skal lage noe som kunne vært ganske viktig nedi fabrikken. Og det er så mye, det er noe som heter så mye som en ambolt. Og det er det vi trenger. Det, vi trenger en ambolt. Det er lurt å ha. Ja. Jeg tror det, dette her får greie seg, jeg. Jeg er ikke helt sikker på hvor lenge episoden var her. Eller har vært, mener jeg. Jeg tror jeg avslutter der. Skal ikke starte på noen sånne store prosjekter nå, for det er nærme slutten uansett. Så skal jeg ikke gjøre noe særlig mer nå. Og det blir kjedelig hvis jeg ikke gjør noe spesielt, sant? Hvis jeg ikke gjør noen ting. Jeg tror jeg avslutter der, og så tror jeg at vi går ned i neste episode. Jeg håper jeg husker det, at ja, denne episoden skulle vi gå ned. Så la oss, ja, vi avslutter der. Vi snakkes. Ha en fin dag videre. Ha det bra!